binder han vanligvis med dynamitt, gravemaskin, cowboyhatt og en vassen sneip i kjeften. Absolutt ingenting av det som skal skje her i kveld. Her er Diva Din og Lotepus, alias Lotta Pussy! Nei, nå gleder jeg meg bedre til å komme meg på scenen nå. Og prøve å gjøre det beste vi kan. Det tenker vi får dette til, jeg. Selvfølgelig skal vi vinne. Vi er jo ikke kommet her for mor og kjøp. Forbuden frukt fra Hardanger. Jajamensan, det har jeg. Fytti rakkeren lot det dette her. Altså... Ja, dette var fytti rakkeren. Ja. Altså, jeg har alltid sett på deg som en mannemann. I kveld så ser jeg på kongen av alle menn. Det lover jeg deg. Ja. Har du lyst til å se mer? Trykk her for å se hele episoder på Discovery+. Og ikke glem å abonnere på vår YouTube-kanal for flere klipp som dette. Det kan du gjøre ved å trykke her. Ha det bra!